Renate Ørbeck, spillende markedskonsulent i Storhamar. På søndag det kamp mot Vålerenga, og det også årets Vurt-match. Hva årets Vurt-match for noe? Vurt-match, det har vært en kamp som har vært hvert år de siste, jeg vet ikke hvor mange år det men det en del år tilbake, der hvor vår samarbeidspartner Vurt får kjøpe x antall billetter som har i sin samarbeidsavtale med oss, hvor de deler ut da billetter til sine samarbeidspartnere og leverandører, som de startet vel for en, det vel snøve to måneder siden, de startet med å dele ut billetter til denne Vurt-kampen, og det har vært en kjempesuksess de siste årene, så de har da tenkt å sette en ny rekord for seg selv når det gjelder Vurt-kampen, og det setter vi veldig stor pris på, vi i Storhamar, at dem som samarbeidspartner vil gjøre dette for oss, det veldig hyggelig. Og det merkes på økonomien? Ja, helt klart. Dess mer folk det er i hallen, så økes jo i kiosker, i kamplotteri, etc. som vi har gående rundt i ishallen. Så, og ikke minst så er det som spiller, er det veldig morsomt å spille når det runder 5000 tilskuere på tribunen. Da blir det litt sånn der sluttspillsfølelse over det, så du får litt frysninger på ryggen, det gjør det. Godt med støtte når det mot Vålerenga også. Alltid hyggelig å ha støtte i ryggen når vi møter Vålerenga. Vålerenga er en guffen motstander, så det blir veldig, veldig morsomt å spille på søndag med så mange på tribunen. Har du noen tips til slutt i kampene? Jeg spiller jo litt på Oddsen, så jeg hadde spilt hjemme, hadde vært gutt fra Hamar. Ja, Jonas. Stjerna hadde levert noen gode resultater på egen is i siste, men hadde lite å stille opp med mot Storhamar forrige søndag. Litt kort om kampen. Det är en kamp som vi genomför på ett väldigt bra sätt. Som vi startade väl lite rufsigt, men som sagt var Stjärnorna har haft väldigt goda resultat i det sista och de kom ut starkt och vi hade väl lite problem, men utöver kampen så ställer vi upp varandra och spelar som ett lag så som vi önskar att lösa de situationerna. Så det syns jag var mycket starkt säger. Gårdagens kamp mot Manglerudstad var ikke akkurat års beste, men allikevel holdt til seier. Ja, og det er kanskje det vi har manglet litt i år, å vinne kamper på en dårlig dag. Når det er sagt, så er det klart at hverken jeg eller Mike er fornøyde på den måten som vi gjennomfører kampen på. Det er ikke tilrekkelig bra, rett og slett. Men som sagt, där är ju också var och en gå i sig själv och förberedelser inför kamp och sådana ting. Och även jag och Mike lär ju se vad vi kan göra, för trots allt så ska vi möta dem i vart fall en gång till. På söndag så är det årets Vurt-kamp mot Vålerenga. Ja, och det är en stor händelse för gutta, och förhoppningsvis så blir det mycket folk. Och vi kommer starkt tillbaka ifrån från det som var sist här, och vi har haft goda resultat mot Vålerenga i år, och det är ett mycket gott lag och vi må vara med från start om det ska bli något resultat utav det. Erik Salsten, kampen mot Manglerudstad i går, hvordan vill du beskriva den? Nej, det är inte något bra match från vår sida. Vi är allt för slurvet och dålig, inte någon entusiasm i det vi driver med. Eneste var Tommy som gjorde en kjempematch. Han redder oss fra et dårlig resultat. Men det er viktig at vi vinner på en dårlig dag. Du har også skårt 3 mål for A-laget. Skårte i går også. Hvordan var det? Nei, det var veldig moro det. Det var digg. For Trygve dumper en høy puck som lander i midtsona. Så tror jeg ikke Beckenham var helt klar over hvor han var. Så snapper jeg fra han og går inn og setter han mellom beina. Kamp igjen på søndag. Vurt-kamp mot Vålerenga. Hvordan går det? Nei, seier forhåpentligvis. Jeg håper på veldig mye folk, at alle tar turen. Og det blir selvfølgelig en jevn kamp det også. Det blir viktig å gjøre det bra i den.